Jeg har allerede røpt å gjemme noen forferdelig turen hjem på andre her. Da skulle jeg bare bli tentet av en sånn drone, og så bare zzzz. Han var en jækla fyr. Han ljugde for mora si. Han hadde seg med damer. Han drakk for mye. Litt sånn som mannfolka kanskje oppe i liet her nå. Nei, han var ikke det. Han var en skikkelig uskikkelig fyr. Og når det var noe jobb å gjøre på gården, så kan du nesten banne på at han ikke var hjemme.